Ja, altså da jeg hørte om, eller da programlederen fortalte meg dette ganske rare konseptet, så ble jeg egentlig ganske, hva faen. Altså, hele greia går jo ut på at man kan vinne, altså alle vinner. Nei, fy faen i helvete. Jeg gidder ikke lenger. Ha da, vi snakkes i... Ja, tusen takk. Halla, du, det var fet tegning, ass. Altså, det er folk på, da. Faen! Ja, hun Line, hun klarte å stikke meg med blyant, da, i hånda. Det var jo sikkert et duell, det. Jeg tror ikke hun ville gjort det med vilje, for å si det sånn. Så det må ha vært et duell, ja. Det er det det var. Det var ikke et uhell. Det var deilig å se noen andres blod enn bare mitt. Hei, dere. Kan jeg ta bildet av dere? Jeg må bare ha liksom minnene. Fra... Ok. Smil! Ble det bra? Jeg tror det ble bra. Det er på meg.